Ja, folkens, da skal vi ha min tante på første tur I denne bilen her. Hun aner ikke hva slags type bil det og aner ikke akselerasjonen. Så dette her kommer til å bli en litt morsom reaksjon, tror jeg, for hun hater fart. Så må bare ta meg jakka ut, og så tilfeller jeg svett der igjen. Da en jakka, gutter. Ja da, ja da. Ja. Sånn. Vi setter på launch control, vet du. Å, fy faen. Der det også, vet du. Det går bra. Du kan se meg ikke det hva? Det var her. Nei, ikke det. Salam alaik. Salam alaik. Salam alaik. Går det bra? Ja, veldig bra. Ja, veldig bra. Jeg gikk ikke bunnet til denne dag til gøyne. Bismillah, herre. Men hva du tar tapet uzelat på henne? Kunne ikke kurdi hos meg, sier kurdi. Hvor kurdi? Ara hos i kurdi henne, det sa han jo. Kurdi, kurdi. Kurdi, kurdi. Ja. Det Fått på grøn. Nei. Hvor det tråd er der, da? Du? Ja, jeg har ikke noe annet. Hvor din er? Nei, Walla. Helt? Har du? Walla, men det er en baby og internet, det er internet med baby. Jeg vet ikke når jeg har gått opp, jeg har kjøtt, ok? Hvor fint det var, men jeg har kjøtt det. Hey, I'm not. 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 I'm gonna go to the hospital.